Det er et emne vi skal igjennom som jeg jobbet en del med for ganske mange år siden. Svært interessant emne, nemlig overgangsspørsmålet fra i dag til en sosial omveltning som innebærer at det går over et sosialistisk samfunn. Denne overgangsproblematikken den har preget den revolusjonære delen av arbeiderbevegelsen helt siden den startet opp. Og for å ta på en måte å aksentuere hovedproblemet, kan man bare hoppe over i det fra der vi er i dag. La oss si man skulle få et flertall. Skal man bare hoppe over i det, eller krever det overganger? Og det er det jeg ønsker å snakke litt om. Det er dersom det krever en lengre overgang, hvordan skal den se ut? Og jeg har lest komiteens innstilling til nytt prinsipprogram for Rødt. Jeg dro da samtidig gjennom SV sitt prinsipprogram. Jeg tok også fram det gamle prinsipprogrammet til NKP, hvor jeg jo opprinnelig har mine røtter. Jeg vil si denne innstillingen, den liker jeg. Den er tynn. Mangler noe, men jeg liker den. Jeg har stor tro på Rødt. Og jeg ser på Rødt som at det er det som har et potensial til å utvikle seg til et større revolusjonært parti i Norge. Sånn ser jeg det. Vi har en god del erfaringer med overganger til sosialisme. Vi har erfaring fra Sovjetunionen. Vi har erfaring fra de såkalte folkedemokratiene som ble etablert like etter krigen. Vi har erfaring fra Kina og Kuba. Det er helt forskjellige veier som er valgt. Men for en del land gikk det fullstendig galt. Antagelig så var det fordi det gikk for fort fram. Og derfor er disse overgangsspørsmålene så avgjørende viktige. Og jeg skal dra gjennom først litt mer teoretisk begrepsapparat. Enhver teori, også overgangsproblemet, har sin teori og krever sine begreper. Jeg skal prøve ikke å gjøre dette for tungt. Jeg skal prøve også å anskueliggjøre det med noen eksempler etter hvert. Men for å starte helt i det grunnlaget, hvis jeg tar utgangspunkt i Marx. Hvis man leser gjennom Kapitalen, og leser gjennom mye av det han skrev, så vil man se at det han var veldig opptatt av, det var menneskets stoffskifte med naturen og med hverandre. Ja. Ta klimaproblemet. Det er forstått en digresjon, men jeg er veldig forbauset over at man ikke mer griper til Marx. Der finner man nemlig den metodiske løsningen. Og i hvert fall svaret på at dette kan ikke løses innenfor gjeldende samfunnsstruktur. Man må ha noe nytt. Marx, han tok for seg menneskets stoffskifte med naturen, med sin alminnelighet. Man fulgte fra det oppstod smart. For å ta det helt sånn skjematisk, skal man si at den organiske natur utgikk fra den uorganiske. De biologiske former utgikk fra den organiske natur. Og mennesket utgikk fra det biologiske. Og mennesket, gjennom sitt stoffskifte med naturen, på et visst tidspunkt, mer konkret for 10.000 år siden, gjennom Mesopotamia, klarte å skape et sånt overskudd av sin produksjon, jordbruksproduksjon, at man kunne skape en klasse som ikke lenger jobbet, og som etter hvert utviklet seg til en overklasse og levde av andres arbeid. Og så har det gått videre med produktivkreftene som har blitt utviklet, først innenfor jordbruket, og så fikk det etter hvert industri, fra det feudale, vi hadde jo ikke slaveri her i Norge, men lenger sør hadde vi det, og så, altså, hovedmotsigelsen var mellom slaven og slaveeieren, og så mellom den livegne og feudalherren, og så her i dag, mellom lønnsarbeideren og kapitaleieren. For å gjøre det veldig grovt. Og i det hele, så er det spørsmålet hvor forsvinner mer produktet. Og Marx, han sier noe jeg skal sitere, altså han skriver forrige. En vesentlig distinksjon
mellom de ulike samfunnsformasjoner, f.eks. mellom et samfunn basert på slavearbeid og et samfunn basert på lønnsarbeid, ligger alene i den måten dette arbeid blir avtvunget en umiddelbar produsent. Jeg tar dette med for å si hvor er vi er hen. Menneskeheten startet som et klasseløst samfunn. Det hadde hatt en lang fase på vel 1000 år, her hjemme i hvert fall, 1000 år, siden slutten av vikingtida til i dag, hvor man hadde et klassesamfunn. Og så er altså vår oppfatning at samfunnet nå er modent til å gå ifra en klassesfære til et klasseløst samfunn. Det er modent, produktivkreftene er der, overskuddet er der, vi ser det overalt rundt oss. Til å løse fattigdomsproblemer, til å løse forurensningsproblemer, til å løse alle sosiale problemer. Bare snakk om å få tak i overskuddet og fordele det samfunnsmessig. Dette tror jeg vi er skjønt enige om, alle som er her, så jeg skal ikke bruke noen mer tid på det. Men disse samfunnsformasjoner som Marx snakker om, nå er vi i en kapitalistisk samfunnsformasjon, hvor dette merproduktet tar form av merverdi, og denne merverdien den har gjennom de siste årenes politikk gjort de rikere stadig rikere. Det er mulig at vi har større forskjeller i dag enn vi noen gang har hatt. Det betyr ikke at vanlige folk har blitt fattigere, men relativt sett har de blitt det, fordi de rikere har blitt så mye rikere. Det er noe spesielt her i Norge, da, med den levestandarden vi har, med inntekter fra oljeformue osv., som gjør det. Og for så vidt en digresjon, men jeg vil ta det likevel. Regjeringen kan tillate de rike store skatteletter, uten at det går så hardt utover vanlige folk. Det blir ikke noen gule vester her som i Frankrike, hvor de har gjort akkurat det samme. Det er fordi de tar av oljefondet. De tar av vår felles formue, og i realiteten så subsidierer de overklassen. Er det med? Og det er fordi de kan ta av et overskudd, så går ikke sånn utover vanlige folk. Ja, altså, det på et tidspunkt så oppstår altså klasser, og for å ta dagens klasser, for å gjøre det raskt, arbeiderklassen, blant arbeiderklassen regner jeg enhver vanlig lønnsmottaker. Ja, ikke bare de som er i produktivt arbeid, skaper mer verdi, men enhver som selger arbeidskraften sin mot en vanlig lønn. Og hvis dere tar det perspektivet, så er altså det store flertallet av den norske befolkning hører til arbeiderklassen. Så har vi kapitaleiere, altså for å gjøre det kort og greit. De lever av profitt på kapital, som gir avkastning som følge av ubetalt mer arbeid. Ok, dette kan dere. Og så har vi det som er mer vanskelig, det er disse mellomlagene. Det er blitt så moderne å snakke om middelklasse. Det er et tullet begrep, hva? Middelklasse. Jeg var og spiste middag med noen tidligere kollegaer, jeg jobbet i byråkratiet tidligere. De var opptatt av at de tilhørte den øvre middelklasse. Så spurte jeg de, hva er dere lever av? Hvor får dere pengene? Jo, de er jo lønnsarbeidere som alle andre. Hva? Men de vil gjerne tilhøre den øvre middelklassen, fordi de har litt høyere utdanning. Det er tøv. Det er raktighet, vil jeg si. Disse mellomlagene, de er viktige for oss. Fordi, for å si det med Friedrich Engels, det gjelder å bringe mellomlagene over i sosialismen. Altså arbeiderklassen må ha de med seg over. Og til mellomlag, så spørsmålet ikke man ville henføre det direkte til arbeiderklassen. Men du har typisk personlige foretak, en elektrikeren, rørleggeren og så videre, som de gir for seg selv, og får betalt for sitt arbeid, og lever av det.
Nå så han er utsatt for utbytting. Han må forholde sin elektriker, han må forholde seg til en stor grossist, som så henter materiale fra et multinasjonalt selskap, og som setter priser fordi det har markedsdominans. Og her kommer dette begrepet monopolkapital inn, som ikke er et absolutt monopol, men hva det økonomien antagelig ville kalle et oligopol. Altså som har så stor makt at det kan sette høyere priser, mye høyere priser enn hva som er nødvendig for å dekke kostnaden med å produsere produktet, og det som er normalt å ta i profitt. Dette er monopolprofitt. Og den kjennetegner særlig etterkrigstida. Det har vært veldig styrende for hvordan en revolusjonær del av arbeiderbevegelsen har sett på samfunnet. En som tilhører mellomlaget, enten han er altså en enskild selvstendig næringsdrivende, eller er hotelleieren på Sør-Vestlandet, som tar ut en vanlig direktørlønn, kanskje ikke større enn en gjennomsnittlig industriarbeiderlønn på Vestlandet. Kona vasker i hotellet, alle ungene er med, og så kjøper han arbeidskraft i tillegg. Han tilhører ikke kapitalistklassen. Han tilhører heller ikke arbeiderklassen. Han ligger et sted imellom. Og er utsatt også for utbytting gjennom sin virksomhet i markedet. Og der er det samme møbelfabrikant på Nordvestland, og jeg er sikker på at dere kan dra hele kysten rundt og finne en drøss av dem. Men igjen, arbeiderklassen, det er den store tallmessige klassen globalt, og ikke minst her i Norge. Uansett, altså, vet du, ta litt. En som tilhører arbeiderklassen, la oss si, vi jobber på NAV, mener at de har såpass god utdanning at de tilhører øvre skiktet mellomklassen. Det vil man ikke reagere noe særlig på. Men det er ikke hva en selv mener om sin situasjon som bestemmer hva man er. Det er objektivt. Og dette er uhyre viktig. Ellers så kunne til og med en som mente han at han var en Napoleon, være Napoleon, hva? Men da ville han jo havne på et sted med folk med hvite frakker. Så det godtar vi ikke. Nei, vi godtar heller ikke at folk plasserer seg selv vilkårlig i klasser. Så er det slik her i Norge, altså før vi går over i dette med overganger, så er det viktig at man foretar en veldig spesifikk analyse av den kapitalismen som er i det landet man skal drive politisk virksomhet i. Jeg er sikker på dere som jobber politisk her i Horten eller Vestfold, som sitter i kommunestyret her, dere har en god oversikt over de sosiale forholdene her. Det er en forutsetning for å kunne drive politisk virksomhet, for å kunne ta de riktige politiske initiativ. Og i Norge, sånn historisk, så er det, kan man si at vi bærer på litt unike frihetstradisjoner. Det har nok mye å gjøre med topografien, at livegenskapet aldri fikk tak under federalismen. Det var friere, ikke frie bønder, for de var faktisk leilendinger. Det der med frie bønder er bare en myte. Men de var leilendinger. De var ganske så fri fra en godseier. Og de levde nok kummerlig mange, og det var store sosiale lagdelinger mellom disse leilendingene. Fra store bruk på Østlandet til småbruk på Vestlandet og så videre. Ikke sant? Og lenger nord, opp langs kysten, så kombinerte de det med fiske. Men de var ikke leilendinger. Leilendinger, det var hakket bedre, bare hakket bedre enn å være slave. Men i Danmark og Sverige så hadde du det. Det er en helt annen historie enn oss. Og denne historien, denne frihetstradisjonen, den er viktig å ta hensyn til når vi utformer politikk. Og den gir et stort potensial. Det gjelder om, det er at vi presenterer og virkelig representerer disse tradisjonene. Og da er vi over på dette med begrepet demokrati. I Norge så har vi et formelt demokrati. Dere kan gå og stemme. Det er noen av dere som kommer inn i kommunestyret og har en viss beslutningsevne.
Men det er, som det ganske godt sies i dette her utkastet til program, politikk og økonomi er frakoblet. De store beslutningene, de tas i storselskaper, i multinasjonale selskaper. Det som virkelig betyr noe for folk, som betyr om det er midler til rådighet eller ikke, de beslutningene tas helt andre steder enn et kommunestyre. Eller på Stortinget. Så det med demokrati, vi er opptatt av reelt demokrati. Hvor det er befolkningen, vanlige folk, kommer inn og har hand på rattet. Hvordan det skal skje, reelt praktisk, ja, det er en stor utfordring. Det har ikke jeg svar på her, men det er det vi vil. Og så kan vi si at det var Lenin. Han sa noe slikt som at kampen om demokrati er en forutsetning for seier for sosialismen. Selv under så vanskelige forhold som der borte, så satte de fokus på demokratiet. Og det tror jeg fortsatt gjelder. Og man kan si at gjennom mer enn 100 år, så har den norske arbeiderklassen, bønder og fiskere og andre grupper, de har tilkjempet seg økonomiske og politiske rettigheter og skapt sine egne organisasjoner, som fortsatt står. Og ved siden av alminnelig stemmerett, så har arbeiderklassen tilkjempet seg viktige rettigheter som organisasjonsrett, forhandlingsrett, streikerett, tillitsmannsordninger osv. Alt dette er forberedelser, demokratiske forberedelser og forutsetninger. Og for å ta, nå kommer jeg mer over i det begrepsmessige. Jeg vil komme tilbake til et uttrykk som heter progressivt demokrati, og det brukes også i denne innstillingen til prinsipprogram, som en mellomfase mellom der vi er i dag og sosialisme. Som kan si selve benevnelse på selve overgangsfasen. Ja. Og der er slik at denne utviklingen av demokratiet, som vi kan se for oss, den avskaffer ikke utbyttingen. Den avskaffes først i sosialismen. Det ligger i selve den sosialistiske revolusjonen. Jeg skal komme mer inn på det. Så vil jeg bruke bare kort litt tid på menneskerettigheter. Fordi vi er litt utsatt på grunn av historien vi har globalt. Ganske urettferdig, men vi er litt utsatt. Vi er de fremste forsvarere av menneskerettighetene. Av organisasjonsfrihet, ytringsfrihet, forsamlingsfrihet, osv. Vi er de fremste forsvarere. Og det er slik at i de borgerlige konstitusjoner, altså grunnlover, så var menneskerettighetene viktige, fordi borgerskapet trengte de for å få armslag i forhold til adel og konge, ja? For å få sine maktforhold. Så når de kom, så var det borgerskapets menneskerettigheter. Akkurat som når begrepet demokrati oppstod i det gamle Aten, så var det slaveeiernes demokrati. Ikke slavenes demokrati. Ja. Det hadde et sosialt innhold, og sånn hadde også menneskerettighetene i sin begynnelse. Men de hadde også noe allment i seg. De pekte på noe utover seg selv, og en lang frihetstradisjon i befolkningen ifra man fikk klassesamfunn, man kan si nærmest en slags kollektiv hukommelse om noe annet enn det undertrykkende samfunnet man levde i. Og det som vi, som ligger særlig i Marx, er at disse formelle rettighetene, de virkeliggjøres ikke under kapitalismen, fordi eiendomsforholdene er som de er. Men under sosialismen, og senere under det vi kaller det klasseløse samfunnet, altså kommunismen, så frigjøres, virkeliggjøres menneskerettighetene, slik at de nærmest opphever seg selv. Det blir så naturlig.
Og dette frigjøringsbegrepet er sånn sett viktig. Det er ikke noe vi skal dvele så mye ved her. Men jeg gjør det fordi mange av oss kommer så fort på defensiven når vi begynner å snakke om menneskerettigheter på grunn av brudd i såkalte sosialistiske land. Det er ikke vårt ansvar, altså. Det er ikke vårt ansvar. Sånn at en endelig frigjøring av menneskerettighetene, hvor de blir virkeliggjort, det er at man opphører den viktigste borgerlige menneskerettighet, og det er eiendomsrett til produksjonsmidler. Det var Marx, han hadde aldri noen ordentlig definisjon på sosialisme eller kommunisme. Han var forsiktig, for det er noe med at tida går, veien blir til, og man kunne ikke forutse hvordan det ville bli. Men han har noen veldig generelle vendinger, og han har en jeg skal bare sitere, han kaller det en sammenslutning av frie mennesker som arbeider med felles produksjonsmidler, hvor de forskjellige individer bevisst forbruker deres arbeidskraft som en samfunnsmessig arbeidskraft, og hvor den sosiale livsprosess som produkt av fritt assosierte mennesker står under deres bevisste planmessige kontroll. Jeg kan komme tilbake hvis jeg har tid, skal jeg ta et sitat til, men det kan fort bli litt kjedelig. Så jeg skal prøve å unngå å ta noen sitater også. For å ta dette med teorien omkring overgangen. Den ble utviklet i kommentaren, 7. kongress, ja, folkefronten, altså trusselen fra fascismen, hadde vært gjennom en veldig sekterisk innadvendt fase etter revolusjonen, særlig etter Stalins maktovertagelse, uten at man skal si at kommentaren lå under Stalin, som mange vil ha det til. De hadde en ganske selvstendig stilling, kan det se ut som. Men det var en veldig, veldig destruktiv fase, hvor kampen mye dreide seg om mot sosialdemokratiet. Ok, det straffet seg. Man fikk nazisten i Tyskland, fascisten i Italia, og så videre og så videre. Så begynte man å utvikle en strategi om folkefront, hvor man skulle få en sammenslutning av alle sosiale lag, som ikke var tjent med fascisme. Ja, dere kan jo liksom se dere rundt, altså, hvem er det noen som ikke, hvor mange er det som er tjent med fascisme? Jo, fra en analyse så viste det seg at det var helt spesielle deler av borgerskapet, altså av den kapitalistiske klassen, som hadde så konsentrert makt at enhver demokratisering var en trussel. Så man kalte det for finanskapitalen. Ganske interessant å tenke på det i dag. Så man bygde folkefronter. De tappte en blodig borgerkrig i Spania. De vant valg i Frankrike og forhindret fascismen der, og var viktig i mellomkrigstiden. Men de dro masse erfaringer som man etter krigen brukte for å utvikle teorier om overganger. Og ikke bare teorier, men også praktisering. Men under krigen, det har kommet en veldig god bok nå som jeg vil anbefale om NKP under krigen. Det er en Ingeborg Solbrekken fra Valdres. Men det som er så interessant å få med seg, hvordan kommunistene tenkte i denne spesielle situasjonen. Og da la man hovedvekt på, vi var okkupert, begynte ikke å ha noen fåtall, så var alle imot okkupasjonen. Det var en undertrykkende okkupasjon. Det ble skutt tusener av kommunister og andre motstandsfolk. Så da gjaldt det å skape så stor enhet, samling av krefter som mulig. Man hadde ikke noe fasit, så man kunne ikke se for seg at denne krigen skulle være slutt i 45. Så det kunne like gjerne ende opp i at man måtte utføre væpnet motstand mot okkupanten. Så da, særlig Peder Furubotn, som var leder for NKP da, og ledet den sentralforleggningen, som tyskerne forresten aldri fikk tak i, de utviklet tanker om dette. Og det var til og med slik at de var veldig opptatt av kongens betydning,
noe som har vært rart for oss å tenke på i dag, men det var situasjonen krevde det. Situasjonen krevde det, ikke sant? Og i en del land, så, sånn som i Frankrike og Italia, så ble det partisankrig. Og i Jugoslavia, for ikke snakke om Jugoslavia. Og litt av poenget, det er digresjon, men poenget var å binde så store tyske styrker til disse landene, slik at man avlastet østfronten, ikke sant? Så Røde Armé ikke skulle få alle inn der. Nå, dette ga erfaringer, kom ut av krigen. Det var den kalde krigen, riktig nok den sto på dørterskelen. Men særlig i de landene hvor du hadde store revolusjonære partier, så man for seg at man skulle kunne ta makten. Og jeg skal komme tilbake til det kort. Det var særlig i Italia, hvor man utviklet mye teori om dette her. Bygd på en stor revolusjonær teoretiker som heter Antonio Gramsci, som ble arrestert under Mussolini og døde, ikke i fangenskap, men ble sluppet ut og døde like etter. Det er en forutsetning for å drive seriøs revolusjonær virksomhet at man kjenner kapitalismen. Jeg har vært inne på dette, hvordan man kjenner strukturen, klassestrukturen i sitt eget land, de sosiale forhold, forbindelsene mellom de ulike sosiale lag. Peder Furubotn, han sa det slik en gang at man må kjenne som revolusjonær, man må kjenne kapitalismen bedre enn faen kjenner helvete. Ja. Og jeg mener, man må det. Altså, det er ikke plass for latskap. Altså. Man må kjenne det. Og særlig i dag, hvor den er så kompleks. Det er så komplekse strukturer, en globalisert kapitalisme. Det gjør det forferdelig vanskelig å utforme hva er vi skal ta tak i og gjøre noe med. Og jeg viste en bok som ligger her, det var dessverre bare et par eksemplarer, men av Asbjørn Wahl, dere kjenner kanskje han, han har skrevet, vi har fått en artikkelsamling av, hvor han tar for seg den utviklingen som har skjedd i kapitalismen de siste årene. Og med en nyliberal ideologi som har blitt herskende. Og den sliter vi med. Den slo venstresiden for alvor på defensiven på slutten av 70-tallet. Og vi har enda ikke kommet til oss på offensiven, men det mener jeg Rødt har mulighet til å gjøre her i landet. Og det er i ferd med å gjøre det, bare de griper tingene riktig an. Det er et konsept om en gradvis utvikling. Mange som hører ordet revolusjon tenker seg sånn. Det er som de som spaserte over denne plassen i Leningrad, ikke sant? Sankt Petersburg, og inntok Vinterpalasset. Det var kommet smell fra panserkrysseren Aurora på Neva, og så er det i gang. Hva? Men revolusjonen skjedde ikke der. Det var en prosess etterpå, en lang prosess. Hva? Med både framskritt og tilbakeslag. Og det var et samfunn hvor de hadde et lite utviklet sivilt samfunn. Hva? Det var et veldig repressivt samfunn, hvor staten omtrent bare var militær og politimakt. Og et forkvaklet byråkrati. Men du hadde ikke dette sosiale, sivile samfunn som vi har i Norge i dag, og stort sett i Vesteuropa. Og det gjør at tempoet og trinnene i prosessen, det vil ha sin spesielle varighet. Altså i denne overgangen. Og en italiensk kommunistleder etter krigen, Palmiro Togliatti, det var et svært parti,
De sto i ferd med å ta makten i 1948. Og de var dyktige. De hadde mellom rundt 20% og på 30% i valg helt fram til langt ut på 70-tallet, inntil de forsvant. Virkelig forsvant, altså. Og Togliatti, han lanserte en tanke om en gradvis utvikling, der det var temmelig vanskelig presist å si når det finner sted den kvalitative overgangen fra kapitalisme til sosialisme. Altså denne transformasjonen. Og det er slik at vi i dette progressive demokrati, for å skape progressivt demokrati, så må det til det vi kaller strukturelle demokratiske reformer. Og for å få til strukturelle demokratiske reformer, så må det være en politisk ledelse. Og for å få til en politisk ledelse, så må man ha en sosial blokk. Jeg tar noen begreper her, altså jeg får bare avbryte meg hvis det er uklart, altså. Det er en sosial blokk, det er ikke nødvendigvis bare partier. Det er også, som jeg sier, deler av mellomlagene i allianse med arbeiderklassen, som har en interesse i å gå en bestemt vei og foreta bestemt inngrep i den makten som er i dag. Og hvis man kan se for seg, hvis man får dannet slike sosiale blokker, så kan man få en reformeskalering. Og denne reformeskaleringen, den kan ende opp i revolusjonære reformer og en overgang til et nytt samfunn. Den, jeg vet ikke hvor mye begrep jeg skal plage dere med, men dere kjenner begrepene basis og overbygg. Basis, det er produksjonsforholdene, jeg vil også si eiendomsforholdene. Mens overbygget, det er typisk byråkratiet, hva? Kjerka, alle ideeformene, hva? Og så mener vi det at disse eiendomsforholdene, de er til syvende og sist bestemmende for hvordan dette overbygget vil se ut. Eller for å si det slik, den herskende klasses tanker blir det herskende tanker. Dette er veldig grovt, røffel og unuansert å si, men i sin totalitet så er det slik, hva? Og det gjelder om hver, kan si, feudalismen hadde sin basis og sitt overbygg. Kapitalismen har sin basis og sitt overbygg. Og det er vekstvirkningen, forbindelsen mellom dette åndelige overbygget, for å si det slik, og denne materielle basisen, altså disse eiendomsforholdene, er uhyre viktig. Og det er hva Antonio Gramsci kalte en historisk blokk, fordi hver slik konstellasjon hører til sin historiske fase. Og det vi skal ha, det er en ny historisk blokk. En ny basis, nye sosialiserte eiendomsforhold, og en ny ideologisk overbygging. Så man kan tenke seg, altså man setter i gang med strukturelle reformer, man får en politisk ledelse, man har i bånd en sosial blokk, man får en reformeskalering, man får revolusjonære reformer, og man kan gå over i en ny historisk blokk. Ja. Hvordan danner man den? Jeg skal prøve å eksemplifisere litt her. For nå har jeg forklart altså dette med sosial blokk og historisk blokk, som er to forskjellige ting. Men en ny sosial blokk er en forutsetning for en ny historisk blokk. Va? Ny basis, ny overbygg. Det er slik. Jeg tenkte å ta et veldig relevant eksempel. Hvor godt det er for å revurdere. Det er jo sånn at man snakker selv, så legger man seg klar for hugg. Ta strømregningen deres.
Dere har alle sikkert kjent på det. En kraftig økning i strømregningen. Hvem er det dere betaler til? Noen får disse pengene, da. Da er det slik at disse kraftselskapene, de var opprinnelig gjerne kommunalt eid, kommunalt styrt, og var en viktig inntektskilde for fellesskapet. Så på 80-tallet en gang så var det noen, det man kalte gjerne Chicago Boys, altså noen unge gutter og jenter, utdannet økonomiske høyskoler, som hadde fått for seg et dogme om at alt skulle være privat, og for å få det privat, så måtte man omdanne disse folkelige instituttene til aksjeselskapet. Ja, det måtte skje omforming, slik at det var mulig å kjøpe aksjene. Private kunne kjøpe aksjene. Ja. Det skjedde i stor stil, var det et av de første nyliberale tiltakene i norsk økonomi. Ja. Så dette gir det vi kaller grunnrente, nemlig fra vannkraft, har ingen konkurrent. Ja, det finnes ikke annen enn noen måte å produsere strøm på som er billigere, annet enn antagelig kjernekraft. Og det vil vi ikke ha. Sånn at hvis man sammenligner med kølfyring, så er det ikke bare at kølfyring er mye skittnere, men det er også mye dyrere. Så hvis det å kjøpe kraft fra kål, koster så mye, så vil vannkraft alltid koste mindre. Men hvis de to konkurrerer, så er det prisen, og etterspørselen er enorm, ikke sant? Så er det prisen på kølfyring som bestemmer. Hva? Det betyr at de som tilbyr vannkraftprodusert energi, de kan øke prisen opp til prisen på kølfyring. Og det er på en måte det som skjer i dag. Man har fått disse strømkablene ut. Og de som eier kraftselskapene, de får store profitter. Og det de har gjort, det er jo velkjent i pressen, de har altså tappet vannmagasinene kraftig ned i sommer. Da solgte de strøm til utlandet, og nå importerer de. De eksporterte ren kraft, klimavennlig kraft, og vi får dritt tilbake, som vi betaler dyrt for. Dette var ikke nødvendig. Ja. Da kan man tenke seg å ta et politisk initiativ. Dette er noe folk føler på kroppen, og det er ikke bare vanlige arbeidsfolk, men det er også industri, hvor dette utgjør en stor kostnadskomponent. Der kan man tenke seg at man skaper en sosial blokk, arbeiderklassen, sosiale lag, også partipolitisk, hva? Og klare å komme med et dyptgripende demokratiserende alternativ, og det er jo for pokker å få disse inn i offentlig leie igjen, hva? Det er det dreier seg om, å få disse selskapene inn i offentlig leie, og i stedet for å la kapitallogikken om profitt styre de, så la hensynet til samfunnets felles interesser styre. Dette er et fragment i kapitalismen, det jeg nevnte nå. Men det er et fragment som samtidig kan gi en helhetsforståelse. Hvis det er et parti der som effektivt kan drive et opplysningsarbeid overfor folk, så er det mulig, tror jeg, gjennom en sånn sak, ikke alene, men som et av mange skritt, å skape en ny sosial blokk, en antikapitalistisk blokk. I hvert fall en demokratisk blokk. Og denne, en sånn sak har altså et potensial i seg, ikke tilstrekkelig, for å danne det jeg kalte en ny historisk blokk, hva? Så en annen, det er mye tid, men det å ta eksempler, det tar alltid mer tid, altså.
Men det er jo nødvendig også for å få noe kjøtt på det. Altså, man kan tenke seg, hvis man skal, og det savner jeg her altså, jeg savner det i programmet i det hele tatt, en analyse av hva er de største utfordringene. Vi har fredssaken, vi har klimasaken, vi har spørsmål om produktivitet, det er jo spesielt, hva? Vi har altså høyere produktivitet enn noen gang. Men pensjonsalderen skal vi se på. Hva? Vi har aldri hatt mer råd til at folk skal ha det bra. Men folk skal få det verre, altså. Hvorfor? Jo, fordi vi har det systemet vi har. Så dette med produktivitet er viktig. Skatt er viktig. Alt dette er saker som kan gi allianser. Jeg vil si det er fredssaker. Krig og fredsspørsmål stiller seg helt annerledes etter at atombomben ble oppfunnet. Det er et eksistensielt spørsmål. Industriarbeideren er like lite interessert i at sine barn og barnebarn skal brenne opp i et atomkrigshelvete som direktøren på Norsk Hydro. Her kan du si, det er et helt spesielt spørsmål. Det skiller seg ikke ut fra mange av de andre, fordi det er så eksistensielt, og burde være helt altomfattende. Men der lurer de oss med å skape trusselbilder. Og jeg vil særlig fremme ved den, for der er det slik at dette eksistensielle spørsmålet, det står så foran oss, at det er noe man skal gå ut på gatene for. Først så er det det. Og da skal man ha med seg alle, altså. Og jeg er sikker på, vi så de fredsmarsjene på 80-tallet, går det mange nok i gatene, så skjer det noe. Så skjer det noe, altså. Ja, den, og da, så man skal gripe inn i det jeg kalte basis, altså eiendomsforhold, så er det jo da det militærindustrielle kompleks, som i all hovedsak ligger i andre land. Men vi har jo Kongsberg våpenfabrikk, altså det som er igjen der, det er Raufoss og så videre, så vi er jo ikke helt uten våpenproduksjon. Mye av det er vel delvis statseid, men det må jo under kontroll. Va? Full kontroll, full nasjonal styring, full demokratisk styring. Og så kan du si at vi også har et helseindustrielt kompleks. Store farmasøytiske selskaper, som vi er avhengig av. Disse to, altså dette med militærindustrielle og helseindustrielle, det har den spesielle stilling at det er staten, altså det offentlige, som kjøpere. Ja. Og de kan sette pris. Det er multinasjonale, det er monopolkapital. De kan bestemme prisen fordi at det er patent, så ingen andre kan ta ifra dem. Har de funnet en effektiv kreftmedisin, og staten vil ha den, så sier de bare vi vil ha den prisen. De plyndrer statskassa. Dette må inn i offentlig eie. Ja. Og så er det et problem, noe av det ligger i utlandet. Men jeg er helt sikker på med den kunnskapen vi har i Norge, så er det ikke noe de ikke kan produsere selv. Altså, energi har vi snakket om. Infrastruktur, selvfølgelig. Det går helt gjerne veien. Det er mye snakk om å reversere. Ja, reversere. Når det gjelder, jeg tenkte jeg skulle være kort av dette med skatt. Jeg synes Rødt er dyktige folk på skattepolitikk. Det er dette med å, sånn som få vekk bompenger og alt det der, som er sånne kappskatt, som vi kaller det, den er lik, enten er fattig eller rik, og få dem til progressiv beskattning. Men noe jeg savner, at man er opptatt av å høyne oppover, men hva nedover? Det er en typisk lavt lønn i dag, det er inntil 300 000. Det er enten det er frisøren på hjørnet, eller det er helsefagarbeid, ja, på deltid. Dette går mest på fordeling.
En god reform, det hadde vært å sagt, all inntekt under 300 000, man må velge seg, det skal være skattefritt. Det vil løfte. Det vil kanskje løse mye av fattigdomsproblemet. Det er bare en tanke, altså. Men det er sånn, vi må tenke ut reformer. Reformer som slår. Hva? Som slår, altså. Jeg mener, hvis du sier at alle inntekt under 300 000 skal være unntatt fra beskatning, hvor mange får du ikke da med deg? Hva? I stedet for å sitte og flikke på disse budsjettene, hva? Altså, disse reformene, ja, og det er viktig for meg å si. Jeg har bare nevnt noen eksempler, det er kanskje ikke så veldig gode eksempler heller. Men vi ser for oss at vi går i retning av et maktskifte. Det kan ta lang tid. Det kan ta flere tiår. Det er mye mer enn det også. Så far min var kommunist. Han sa til meg da jeg var liten. Satt på verandaen hjemme, så sa han, jeg kommer ikke til å oppleve sosialismen, men du kommer til å oppleve. Ja, jeg kan si til neste at det er akkurat det samme. Sant? Sånn har det gått. Det vil ta lang tid, det er viktig å være tålmodig, og det er politisk arbeid, men det er et livsviktig arbeid, det dere driver. Når det gjelder denne utdypingen av demokratiet, så dreier den seg altså veldig mye om å gjøre noe med eiendomsforholdene. Til å begynne med så får man kanskje ikke overført dem, men man får kontroll med dem. Så er det veldig komplisert. Og jeg må si det litt i generelle vendinger, for jeg har ikke helt oppskriften, særlig ikke med den internasjonaliserte kapital du har i dag. Men det som drives i Norge, det kan du få kontroll med. Vi hadde jo sin tid store problemer med rederiene. De kan jo forflytte seg hvor som helst. Veldig vanskelig å nasjonalisere rederier. Men hvis du tar klimaspørsmålet, så hvor mange personbiler kan kjøres i Norge i løpet av et år, og likevel forurense mindre enn et skip som frakter varer fra Kina hit. Men det bryr seg ikke om. Det er storkapitalen, den lar de være i fred. Det er vanlige forbrukere som de skal ta av. Og du lurer ikke folk på dette her, ikke sant? Folk ser dette. Men hva går det og stemmer? Det stemmer FRP. Hva? Det er et rom hvor dere må være, hva? Et rom der. Og om det er i samarbeid med andre partier, eller hvordan det er, men det er å få en tilstrekkelig sosial grunnlag til å gjennomføre reformer. Og disse... Dette med demokrati, det må forstås altså som en prosess, hva? Det er en prosess man utdyper og utdyper. Til slutt så kommer det til et kvalitativt sprang hvor det kommer over i sosialisme. Jeg har snart brukt tiden min, så jeg skal prøve å gå ned for landing her. Jeg kunne ha snakket om dette her i timesvis. Altså. Det er uhyre interessant, men uhyre vanskelig. Men har man valgt å drive politisk virksomhet, så er det dette det dreier seg om. Og jeg vil si... Jeg likte denne her, men de mangler denne, hva skal vi si, mer grunnleggende forståelsen. Og det er, jeg skal likevel ta meg tid til å illustrere med norsk historie. Skal vi se, hvis du tar, når tror du at den borgerlige revolusjonen i Norge skjedde? Det skjer gjerne med at man får en ny konstitusjon, en ny grunnlov, da. Det kjennetegnes, borgerskapet kjennetegnes ved det. Jo, i 1814. Da fikk vi en grunnlov. Men den borgerlige revolusjonen var ikke ferdig med det. De måtte som kompromiss la den utøvende makt være i Stockholm hos kongen. Så får vi altså en prosess som munner ut i spørsmål om parlamentarisme i 1884, hvor altså Stortinget rett og slett vil ha det avgjørende ord i hvem som skal være statsminister og regjering. Ja. Så får riksrettssaken mot ministeriet Selmer, og Stortinget vinner. Det er neste etappe i den borgerlige revolusjonen. Så spisser det seg til igjen.
I mellomtiden får vi en veldig viktig sosial gruppe i Norge, nemlig renerstanden. Og de er avhengig av at det er folk rundt i de havnene de kommer, som kan ivareta deres interesser, såkalte konsuler. Og disse svenskene, de har alltid vært seg selv godt nok. De var ikke interessert i å hjelpe de norske rederne, så konsulene lå ikke, var ikke der hvor rederne hadde behov for det, og så videre. Så kom krav om et norsk konsulvesen. Men det hører under utenriksstyret, altså under en utøvende makt. Og vi fikk endt opp med denne 7. juni-erklæringen i 1905, hvor man altså avsatte den svenske kongen, avsatte den utøvende makt, tok den helt til seg. Du kan si dette med parlamentarisme var første steg, og så tok den helt til seg. Ikke sant? Og hvem var det som var statsminister da? Jo, det var Mikkelsen, va? Selv en stor bergensreder. Va? Så da kan du si, kanskje kan man si det slik, at da var den borgerlige revolusjonen fullendt. Det var på spissen til krig i 1814, det var på spissen til krig i 1905. Men man klarte det fredelig. Ved diplomatisk kløkte på en måte og drikket i internasjonale allianser, så klarte man det. Det ble en fredelig revolusjon. Jeg sier altså i 1905 at det ble en fredelig revolusjon, det skyldtes den svenske arbeiderbevegelsen. Men sa det, han som var leder for den da, var i Branting, en av disse store svenske arbeiderlederne. Han sa det, vi vender ikke våpen mot norske klassebrødre. Da snur vi dem mot våre egne herrer. Det svenske aristokratiet turte ikke å sette i gang en krig. Nå, i denne perioden så får vi altså i 1814 også en stemmerett, men det er betinget av eiendom. Det er i realiteten borgerskapet som bevilger seg stemmerett. Og så kjenner dere til at vi fikk Tranebevegelsen, inspirert av de borgerlige revolusjoner i Europa i 1848. I 1855 holder de på, og de forsøker å få til en demokratisering for arbeiderklassen, ja? Og at alle med stemmerett. Men det tar lang tid. Det kommer altså først i 1898 for menn over 25 år. Da har arbeiderbevegelsen begynt å bli så sterk at borgerskapet har ikke noen vei utenom. De må gi denne konsesjonen for å ikke få en revolusjon, va? Så for allmenn stemmerett for kvinner i 1913, først da kan man si at du har en mer formell allmenn demokratisering. Jeg bruker uttrykket allmenn, for den gjelder jo ikke bare arbeiderklassen. Det er virkelig en allmenn demokratisering. Og disse allmenne rettighetene, sånn som menneskerettighetene, de skal vi bringe med oss videre. Det store seire i menneskehetens historie. Jeg tror jeg skal gå inn for landing der. Altså det, hvorfor jeg tok det med norsk historie, det var også fordi å vise, og det har alltid de store revolusjonære vært opptatt av, hvorvidt det er mulig å få til en fredelig overgang. Og veldig mye av denne tenkningen, den forutsetter at man kan få til en fredelig overgang. Ja. Og særlig etter norsk historie så er det fullt mulig. Vi har en helt særegen demokratisk rettstradisjon her. Og jeg merket meg i det var en dissens i prinsipprogrammet, og det går på at hvis det blir motkrefter i en sånn demokratisk maktovertaking, altså motkrefter som ikke vil akseptere det, så kan man bruke vold. Ja, selvfølgelig. Selvfølgelig behøver det å stå i prinsippet. Selvfølgelig. Vi har jo makten. Vi har en utøvende makt. Vi har politi, militær. Og hvis man virkelig har jobbet med dette med et hegemoni, virkelig og behersket og tatt borgerskapets festningsverker, så skulle det ikke være et problem. Jeg skjønner ikke hvorfor det tar sånn. La det være. Det bare gir grunnlag for misforståelser. Vi er humanister. Det har vært mye blodige borgerkriger som følge av selve revolusjonen. Revolusjonen er stort sett ikke så blodige. Det har ikke kommet noe godt ut av det. Ikke noe godt ut av det.
var den finske borgerkrigen. En stor tragedie. Nei, så der mener man å være klar, altså. Klar. Jeg tror jeg skal lande der, altså. Jeg tror jeg har vært innom det jeg hadde kommet hit for. Så får det heller stille spørsmål. Takk.